Ta-da! Da det torsdag igjen, og så ute skinner sola, og det godt og varmt, og hva passer bedre enn å ha et eller annet som lyst og ledig og fruktig og syrlig og godt og fint. Ja. Så var jeg jo hos Bo og Ysta, i forrige vike, da ysta vi ikke Fjelltopp, men vi ysta Lille Aske. Vi skal ysta eller 3-4 Fjelltopp også, sant sett, men det var noe mer sånn for å ha noe liksom, bruk opp resten, for å se det sånn. Men vi ysta 200 Lille Aske, som er vel snart klar for å bli sendt ut om noen dager, eller et eller annet sånn. Sånn, er det bare sånn, har dere lyd nå, folkens? Ingen som besvarer? Da tar jeg det for gitt. Så, så var det det vi var i, vi var inne i byen, og det var der jeg kom på tanken om at det var en som liksom sånn så på Fjelltopp og så sa Saint-Marcellin. Det var da jeg kom på den, den sammenligningen. Takk skal du ha. Derfor så skulle jeg jo da ha Saint-Marcellin, og så var det da å dra på tur for å finne ut, og så hadde jeg jo sjekket både her og både der at jeg ikke hadde den. Og så tok jeg en sjanse at det der har den, og det hadde de jo dit jeg kom da. Men den var altså så moden, hadde best før i dag, og da tenkte jeg at det var litt sånn urettferdig, for jeg ville gjerne kunne hatt den litt friskere og yngre. For å sammenligne disse to her da. Så dermed så ble det en Felicien, som da er mye yngre enn den Saint-Marcellin. Bortsett fra det så er de jo ganske like. De kommer fra litt forskjellige områder. Saint-Marcellin kommer fra Isère. Det er på østsiden av Rhône-elva. Saint-Felicien har i hvert fall navnet fra vestsiden. Men han er definert i et større område som heter Rhône-Alpes, så det går jo på en måte fra vestsiden helt oppover til italienske grenser. Det da. Så især, sånn, i hvert fall i vinverden, blir jo definert inn som Savoie. Men især er især, og Savoie er Savoie, så de er nabodistrikt, sånn sett da. Men, så i ostens verden er især et eget departement. Så mens Saint-Felicien ligger på vestsiden av Rhône, litt lenger syd, syd for Condrieu, for de som er opptatt av den vinen, og osten Rigotte Condrieu, som er en geitost for øvrig. Men han blir nok sannsynligvis laget over et litt større område. Ja. Den har ikke hverken AOP eller PGI eller noe. Saint-Marcellin har PGI, altså beskyttet geografisk betegnelse, så det heter på norsk det da. Men Saint-Felicien har ingenting oppfunnet i Lyon, vet ikke, 50, 60, 70 år siden eller et eller annet sånt, og blir noe sånn ysta rundt om i distriktet. Kommer da i en sånn terracotta-krokke, det gjør jeg får av og til. Det er ikke alltid den gjør det. Det gjør Saint-Marcellin også. Den er litt mindre, for det er en litt mindre ost. Sånn sett den blir mer på størrelse med Fjelltopp, tenker jeg. Så sånn sett så er det jo det er litt like da. Det her er jo en chèvre, det her er en kumelksost. Så den i Norge blir jo den definert som en modna kremost. Mens det her er jo en chèvre-chèvre-type.
Så får vi jo se da hvordan de er sammen. Jeg vil jo tro at Fjelltopp er litt mer typete i smaken enn en kumelksost, som kanskje da er litt mer sånn neutral i utgangspunktet. Men det vet ikke vi. Så bare sånn, jeg har ikke drikke i dag. Jeg kan gjøre sånn, jeg har ikke drikke i dag, men hva skal jeg anbefale? Det kan være for eksempel en Sauvignon Blanc. Funker jo godt til fjelltoppen. Den her som kommer fra Rhône Alps, den kunne jo godt ha en hvitvin fra Rhône. Jeg ser at Dagens Næringsliv tidligere har anbefalt Condrieu-tiden. Condrieu vil jeg reservere til Rigotte Condrieu. Det er på en måte litt sånn hellig. Det er en fantastisk fin liten geitost, og Condrieu er en fantastisk fin, fin vin, og slett ikke billig, for å si det sånn, så da må det være en spesiell ost også. Og Rigotte Condrieu er ikke en spesielt godt tilgjengelig her i landet hvis den er det. Det kunne vært fint da. Og hatt et par eksemplarer av, den er ikke større enn sånn som det der. Så har jeg sagt det. Skal vi begynne å smake det her, da skal vi begynne med den som antatt å være den enkleste av de, som er Saint Félicien, vil jeg tro. Sånn, det er jo kremete, da, ser dere her. Veldig litt sånn nedbrytning, kanskje jeg skal ta det her bedre det. Nedbrytning under skorpa, ser dere. Så det er liksom sånn, det er jo her er nedbrytningen begynt, den er helt sånn rennende inn under skorpa. Så da, det er modningsprosessen. Ikke noe sånn spesielt, så han er litt, ser han er litt rennende her også, så ser dere det liksom sånn. Ja. Og jeg har ikke vært ute av kjøleskapet så veldig lenge. Ja, men det er veldig mildt da. Det er det. Det er litt sånn kjedelig. Så, men tilbake til vin da. Er hvitvin fra Nord-Rhône. Det er ikke så mye syre i de. Jeg synes det er da. En chardonnay. Den kunne også fungert fint, vil jeg tro. Men til fjelltoppen så vil jeg si at en Sauvignon Blanc Sancerre, Guifumé eller Sambri, hvis det vil ha litt rimeligere, vil passe veldig fint. Jeg synes kanskje de skal være franske. Disse newzealandske, de har en tendens til å bli veldig mye bær, stikkelsbær og sånne ting. Så det er liksom sånn. Det smakte bra det her, men litt sånn endimensional i smaken. Litt enkel, men veldig fin og kremet og mild. Den er i form av, så er den litt feitere enn sånn Marcelin. Så her er det litt sånn, kanskje litt sånn sopp, jordtoner, ikke mye til det, litt smøraktig, eller krem, ja, både og, ja, sånn, melk. Det er liksom i det leget den er. Så, ja, men det er jo en fin ost for den som vil ha en mild ost, da, med antydning til. Altså, den er jo ikke kvitmugg, så jeg ser at enkelte beskriver det som bloomy rind, men den er jo for så vidt ikke det. Den er vel mer melkesopp som har fått utvikle seg. Ser sånn ut på fargen. I hvert fall så spiller det en vesentlig rolle. Jeg har ikke funnet noe. Noe dokumentasjon på akkurat det. Når den ikke har beskyttelse, så er det veldig varierende hva slags opplysninger man finner om osten. Hvis den har beskyttelse, så er det jo definert i hva slags ost og hva slags skorpe og hvordan prosess og alle mulige sånne ting. Så det er jo veldig lett.
Den här känner jag är lite fastare, men om ni ser han, hvis dere ser på kniven här, så är den fremdeles kremete också fjelltoppen. Har stor förväntning till den. Nej då, här ser här då. Jag syns fjelltopp är en lite undervurderad ost. Det är och det är kanske osynfärg för att han har fokuserat lite på, men så blir det ju gärna, eller så är det att andra har, jag syns att fjelltopp du får mer uppmärksamhet, för det är en fantastisk fin ost, och den är rein, den har inte aske, det är inte galt med aske, det är väldigt vanligt med aske när det gällde geitostar, så det är helt i orden. Och vi ser att han renner, han släpper lite innanför, jag träffar kamera här, släpper lite innanför skorpo, sånt som den andra gjort. Det er en helt annen smak, helt annen fylde, en stor forskjell på det. Og det er ikke noe sånn spesiell forskjellig i alder. Det kremet, konsistensen er tilnærmet det samme, men den har helt annen smak, helt annen fylde i osten. Og den har et bittelite sånn lite kraft på slutten, lite sån lite spark, vet du det, men bara att man bygger sig lite upp. Smakar nydligt, fin syre. Känner faktiskt att här är lite salt i den. Men bär så vitt. Nu sitter jag och tänker över vad jag ska smaka. Smakar nydligt. Ost, det er ost det her. Vær stolt, Bo, av det du lager. Fantastisk fin. Ja, så det vil jeg anbefale dere å smake på fjelltopp også, for den fortjener litt oppmerksomhet. Jeg synes det var godt det. Ja. Så, og spiser vi noe i vei. Så, det er jo ikke stort et ysteri til bordet. Det er jo sånn at det er, ja, det er jo plass til to personer der, så vi går ikke på hverandre, men det er jo litt sånn avlangt tarm med Moelvenbrakker, og ser i hvert fall sånn ut når du er inne der. Og med ysterkar og det vi trenger, og bord og sånn til å ordne og herje og vann og oppvaskmaskin og vaskmaskin og alt som er, så det er jo effektivt da, så det er det, så det skal ikke alltid så mye til for å kunne lage fantastiske oster og mange av dem, for å si det sånn. Det hadde vært litt mer komplisert hvis han valgte å lage oster på sånn 10-20 kilo, da hadde vi fått laget en ost den dagen vi var, så vi hadde 200 liter melk. Og så er det jo sånn, du har disse 200 liter melk, 200 liter med melk, som var 175 liter på myse, som rant av. Så det er jo liksom sånn greit å tenke på. Og når jeg stod og så på denne mysen der, så forundret det meg at det gikk an å koke brunost på den, for den ser jo så tynn ut, og så unnselig ut, men det går altså an å gjøre, selv om man ikke tilsetter melk eller fløter, som man gjerne gjør nå, men han gjorde ikke det nødvendigvis i gamle dager. Så det. Ja, to på sin måte fantastiske oster, de blir jo forskjellige i og med at de kommer av forskjellige melk. Som Felicien, veldig mild, nesten til det litt sånn, ja, greit nok, men en veldig fin ost, la jeg si det. Fjelltopp, rund, fin, fyldig, fylle munn, sitter lenge. En undervurdert ost som flere burde
handling og nyte, synes jeg. Så det var vel det, dere. Nå det 8. juli. Det ferietid, og så nå tar muligens sendingene litt pause. Jeg skal ikke garantere det kan hende det plutselig dukker opp, men da skal jeg gi beskjed om det. Så følg med, så hvis det kommer noen melding, så betyr det at jeg har funnet et eller annet morsomt som jeg gjerne vil fortelle om og smake sammen med dere. Så hvis ikke det skulle skje, så er vi tilbake i august, og da er det vel 2., 3., 4., 5., 6., et eller annet sånt. August, tenker jeg, hvis det er en torsdag. Så Sandre, ja, da sier vi det. Takk for nå, og så ha en riktig god sommer da, hvis ikke vi treffes her i løpet av juli måned. Ha det så godt!